Så vil jeg gjerne takke bestemor og bestefar for at dere vil arrangere denne fine festen for meg. I would also like to thank all of you who have traveled from all over Europe and the US to be here today. I really appreciate you taking the time to come to Norway for this celebration. The last couple of years, we've not been able to see each other much, so I've really been looking forward to having you all here today. Kjære mamma og pappa, tusen takk for alt dere har gitt meg. Mamma, vi kan snakke sammen om alt. Takk for at vi kan ligge på sofaen sammen og se på serier som Sex and the City. Jeg setter veldig pris på alt du gjør for meg. Pappa, takk for at du tar oss med på ski og surf og alle mulige aktiviteter. Du fikser og ordner og rolig når vi andre ikke det. Jeg veldig takknemlig for at dere støtter meg, og jeg vet at dere alltid kommer til å gjøre det. Jeg veldig glad i dere. Kjære Marius og Magnus. Dere sikkerhetsnettet mitt. Jeg vet jeg alltid kan komme til dere om det noe. Marius, takk for alt jeg har lært deg, og for at vi kan snakke sammen om alt. Takk for at du alltid beskytter meg. Magnus, du alltid snill med meg når jeg trenger det. Takk for at du pleier å gi meg en god klem når jeg har en litt ekstra tøff dag. Jeg så stolt av å ha dere som brødre. Åh, Gud. Kjære bestfar, det så koselig å være sammen med deg. Takk for kveldene på Kongeskipet, der vi sitter og ser på sport og cowboyfilmer sammen. Og ikke minst takk for at du alltid har en god vits når stemningen litt laber. Kjære bestemor, takk for alt du har tatt seg med på. Turer og fortellinger og nattesanger som jeg og Maud i hvert fall kommer til å huske for alltid. Og kjære mormor, takk for alle de gøye historiene dine. Takk for at du alltid melder deg som barnevakt, og for alle de hyggelige kveldene vi har sittet og skravlet. Kjære tanter, onkler, fettere og kusiner. Helt siden jeg var liten har dere gjort det trygt rundt meg. Det jeg takknemlig for. Tusen takk. Princess Ingrid of Norway celebrated her 18th birthday with enthusiasm and happiness as she received many royal guests from the neighboring European royals. She gave her speech, which was captivating and full of praise for her family. She appreciated and said that looked forward to the celebration as it had been halted for some time by the pandemic. In her speech, she also gave an emotional speech that saw her shed tears. She touched many with her composure throughout her speech. If you haven't subscribed, like, share and hit that notification bell for more European Royals updates.